Høsthager i bokhandelen August Bokhandel i andre etasje. Han signerer sin nye bok, Markus og Diana. Så ta en tur opp i bokhandelen i andre etasje og slår opp en prat med Klaus Hagerup. Klaus Hagerup er i aller høyeste grad aktuell med sin nye bok, Markus og Diana. Han er vel sannsynligvis den forfatteren som selger mest bøker i Norge akkurat i dag. Og dette er Klaus Hagerups fjerde barne- og ungdomsbok. Tidligere bøker har alle mottatt priser for høy kunstnerisk kvalitet. Denne boken har i tillegg også oppnått ekstremt høye salgstall. Og denne kommersielle suksessen, Klaus Hagerup, har du noen forklaring på den, på akkurat denne boken? Ja, altså, først så må jeg si at jeg har liksom en følelse av at jeg befinner meg i et helikopter uten helt å vite hvordan jeg havna der. Men det er klart det finnes en del forklaringer. Altså, utgangspunktet må jeg jo si, for ikke å være for beskjeden, at en av forklaringene er at det er en ålreit bok. Men når det er sagt, så er det mange gode bøker som skrives i Norge hvert år. Og det skal en del tilfeldigheter til for at det skal ta av sånn som det har gjort med denne boka. Og det begynte altså med en kritikk i Dagbladet som jeg ble forferdelig glad for, kan jeg si, som var helt strålende. Den kom dagen før avslutningen av bokmessa på Sjølyst. Neste formiddag var jeg den første som skulle snakke på bokmessa om Markus og Diana. Og da skulle Dagsrevyen ha et innslag fra bokmessa. Og i og med at jeg var den første, at det var en norsk roman, at denne kritikken i Dagbladet hadde stått dagen før, og at de derfor, hvis det tok meg, ville ha god tid til redigering før Dagsrevyen, gjorde vel at de valgte å komme dit. Så ble det et hovedoppslag i Dagsrevyen. Så kom det en del gode kritikker, og det har jeg jo faktisk fått før også, men uten at det har skjedd dette her. Men så kom altså Brageprisen, og så kom Bokhandelprisen, som jeg sier tusen takk for, og da var det på en måte tatt av, altså. Personlig så synes jeg at det er skildringen av forholdet mellom far og sønn som gjør denne boken så god å lese, og hva er du selv mest fornøyd med? Jeg er veldig glad for, det. Det var ikke noe spørsmål, men jeg er veldig glad for at du sier det. Jeg synes nok at i en del av de tidligere ungdomsbøkene mine så har svakheten vært foreldrene, eller de som på en måte, de har blitt litt kulisser. Denne gangen så, jeg identifiserer meg jo alltid med hovedpersonene mine, da. Og denne gangen så identifiserer jeg meg både med faren og med sønnen, og jeg tror nok at jeg er veldig glad hvis det forholdet der kommer fram. Apropos å identifisere seg, hva er likheten mellom bokas hovedperson Markus og forfatteren selv som 13 år? Det kan du si. Det er mange det. Han er jo litt lengre enn, han er forferdelig engstelig, ikke sant? Han er verdens engsteligste gutt. Ja, han har høydeskrekk, det hadde jeg altså. Han er redd for å tråkke på strekene på fortauet. Den type fobier hadde jeg altså. Men hans angst går langt utenpå min. En annen ting som jeg likte er, han forelsker seg altså i et uoppnåelig ideal, nemlig denne skuespilleren, eller filmstjernen, Diana Mortensen. Da jeg var 13 år, så var jeg altså ustyrtelig forelsket i Marilyn Monroe, og skrev som han gjør. Jeg skrev et brev til Marilyn Monroe, og inviterte henne faktisk på ferie på Sørlandet. Hun kom da ikke, men Markus får altså oppleve det jeg ikke fikk. Denne boken er blitt blant annet reklamert med at hun er årets morsomste bok, men alvorlig talt, Markus og Diana er langt mer enn bare humoristisk. Ja, jeg mener jo, jeg prøver jo ikke å skrive spesielt morsomt. Det jeg prøver å gjøre, det er å skildre litt spesielle personer som går inn i store utfordringer som det egentlig er umulig for dem å takle, men hvor de likevel kommer ut med begge beina på jorda. Og det som det først og fremst er å forsøke å lage et nært og omsorgsfullt bilde av denne gutten. Og når det blir morsomt, som jeg jo har forstått da, at det har blitt, så er det nok fordi at det er et misforhold mellom oppgavene og mulighetene han har til å gjøre det, og det at jeg faktisk, at jeg skriver på alvor, ikke for å være morsom. I flere omtaler deg den siste tiden, du blitt beskrevet som en snill og god mann. Hvordan er det å leve opp disse karakteristikkene? Nei, det tror jeg gir opp med en gang. Det tror jeg.
Dødsdømt. I sin tid så var du forfatter av Nikkerne som pek veldig hard medferd om det kritikere. Du var ikke snill og god da. Jeg må bare tillegge en ting, at den vant samtidig alle avisenes målinger om det mest populære TV-programmet da. Og det, vi danket jo rått ut dynastiet i Dagbladets meningsmåling. Når det er sagt så var det klart, Nikkerne var et knallhardt satirisk program, men det var veldig vennlig. Og det var, der var det også forholdet mellom denne vennlige, blide, hyggelige Henrik Skjele og det han sa som gjorde at både folk ble provosert og at andre ble begeistret. På hvilken måte har det faktum at du er sønn av Inger Hagerup påvirket ditt forfatterskap? Nei, jeg tror ikke, altså ikke annet. Arven, altså det er klart vi er i slekt, så jeg har vel arvet noen av evnene hennes. I tillegg så er jeg jo vokst opp i et hjem hvor det var veldig mye litteratur. Og for det tredje så har det at det var såpass mange folk som skrev rundt meg gjort at jeg vel har en ganske ålreit mangel på respekt for hva, altså for forfatter og kunstner. Og jeg tror at den respektløsheten gjør at jeg føler meg ganske fri. Du har sagt at hele din måte å skrive på forandrer seg etter biografien du skrev om din mor. Kan du fortelle litt om det? Ja, det er et omfattende spørsmål, men det er helt riktig. Det var jeg skrev, begynte på min første såkalte barnebok. Jeg mener jo at alle disse bøkene er for voksne og for barn, så jeg har sagt det. Mens jeg holdt på med boka om moren min, og det gjorde jeg fordi at da jeg skildret hennes liv fra fødsel til død, så skrev jeg jo første del av den boka nesten som en bok om et menneske jeg ikke kjente. Men når jeg kom til 50-året, jeg er da født i 1946, så begynte jeg å huske min egen barndom. Og så kom min egen barndom, så å si, og følelsene derfra veltende på meg. Og da fikk jeg et veldig behov om å skrive om de følelsene. Det var det ene, at barndommen kom tilbake gjennom arbeidet med den boka. Det andre var at jeg tidligere hadde alltid visst hva jeg skulle fram til når jeg skrev. Mens jeg skrev boka om moren min, så oppdaget jeg at hun overrasket meg så veldig mens jeg skrev, og jeg fikk et annet bilde av henne mens jeg skrev boka enn jeg hadde. Og nå skriver jeg bøker uten å vite hva som skjer, hvordan personene mine blir. Og personen er ikke ferdig før jeg er ferdig med å skrive. Hva er viktig for deg å formidle når du skriver? Jeg sier det problemet er jo at det er ikke noe spesielt som er så viktig å formidle. Det jeg skriver for, det er på en måte den gleden av å bli kjent med personer og på en måte gå inn i dem og oppdage at de lever og at de lever i meg og oppleve, på en måte leve litt av mitt eget liv, følelsesmessig liv om igjen. Alt det betyr mest for meg når jeg skriver, så egentlig er det en egoistisk sak jeg driver med kanskje. Men jeg blir jo forferdelig glad når folk liker det. Men jeg skriver uten tanke på noe budskap på. Så det du egentlig sier er at du, hva du skal formidle, det vet du egentlig ikke når du setter deg ned på bunnen av noen boka? Nei, jeg vet ikke det. Jeg visste at Markus var en engstelig gutt, og jeg visste at Mari i høyre enn himmelen var en slem jente, men mer visste jeg faktisk ikke. Du har skrevet nærmere 30 skuespill, og det er vel som dramatiker har du hatt det største publikum til nå. Blir det barnebokforfatteren, eller romanforfatteren hun selv, eller dramatikeren vi får høre mest fra tiden som kommer? Det er vanskelig å si. Jeg kan si en ting, at det er vel en veldig god sjans for at jeg skal begynne å arbeide med et stykke for Ola B. Johansen og Rogaland Teater. Hva er dine planer for den nærmeste tiden? Ja, nå skal jeg først bearbeide Markus og Diana til film, og så skal jeg altså gå i gang med dette stykket for Rogaland, hvis vi blir enige, og det tror jeg vi blir. Det er veldig bare å ønske deg lykke til videre, både med denne boka og dine nærmeste arbeider du skal gjøre. Takk skal du ha.